Du måtte se kampen fra tribunen sist, men regner med du koset deg? Ja, det var artig å se på. Altså, samtidig så har man veldig lyst til å være ute på deg selv, for det så ut som de storkoset seg på matta. Men det er vel bedre at det er sånn enn at vi har spilt dårlig, så det blir spennende å se om jeg får tilbake backplassen og etter at Mitch var strålende der. Ja, det er grunn til å bli bekymret, for han imponerte, og han tok inn på en på assistlista også. Ja, han er dyktig, og han er dyktig på å spille back, så det er i hvert fall ikke noe tvil om hvem som er backup nå, så det er greit å vite for meg. Og det er heller ikke noe tvil om hvem i Rosenborg som har flest kvalikkamper. Det er du, Jonas. Hva er nøkkelen i en sånn kamp? Det må huske at det her skal avgjøres på to kamper, så på hjemmebane så er jo klo å ikke slippe inn mål. Hvis vi klarer å holde nullen og så får med oss et par mål, så er det veldig bra. Men bortemål kan ofte være avgjørende, så det gjelder så tett igjen bak, samtidig som vi må selvfølgelig angripe her, men jeg tipper Apoel, de kommer ikke hit for å underholde, så det er vi som også offer, og det er vi dyktige på, så det skal ikke være noe problem. Det så vi med Nordkjøpning, og de la seg bakpå, men vi klarte likevel å score. Vi har scoret mye mål i år hjemme. Ja, vi er ekstremt dyktige på hjemmebane, og scorer mye mål, spiller mye bra fotball og skaper mye sjanser, og det akter vi å få til i morgen også, selv om det Apoel er sikkert et par knep opp fra Nordkjøping, så er det garantert svakheter som vi kan utnytte her, og hvis vi gjør det vi skal og er den beste utgaven av Rosenborg, så tror jeg det skal holde mot dem også. Og jeg tror vi lærte utrolig mye av fjorårseventyret i Europa, og vi har virkelig troa på at det her skal vi klare, og selvfølgelig må man ha respekt for motstanderen, men det gjelder ikke å ha overdreven respekt, så vi skal gå ut på det her i morgen også, på onsdag, og kjøre fra start.